Herrens ånd er over meg, for Herren Gud har salvet meg. Han har sendt meg for å forkynne et gledesbudskap for de fattige, for å lege dem som har et sønderknust hjerte, rope ut frihet for fanger og frigjøring for dem som er i lenker. Men dere skal kalles Herrens prester og tjenere for vår Gud. I troskap vil jeg gi dem lønn og slutte en evig pakt med dem. Deres ett skal bli kjent blant folkeslagene, deres etterkommere blant folkene. Alle som ser dem skal sanne at de er en ett som Herren har velsignet. Slik lyder Herrens ord. Dette er ordinasjonsløftene som de første gang avgav ved prestevielsen. De fornyes hvert år foran biskopen. De er like gyldige, altså selv om prester ikke kan komme, så binder de for livet. Men jeg tror det er viktig for dem å gjenta med hverandre hva de har lovet da de ble prester. Ja, det vil vi. Med oljene skal vi hjelpe de syke til å vinne sin helbred tilbake, og en gang styrke og trøste dem når livet går mot sin slutt. Dåpsbarna skal salves til et liv blant Guds folk. Konfirmantene blir tegnet med krisma, utrustet til et liv med den hellige ånds gave. Alteret skal likeledes gjøres verdige til å bære Kristi legeme og blod. Vi forbereder oljen til to prestevielser i år. Jeg ber særskilt for disse to i denne messen, og ber dere gjøre det samme. Oljene brukes i sakramentene, det vil si dåpen, konfirmasjonen, prestevielsen, sykesalvingen. Presten er med å be for den oljen de skal bruke, be sammen med biskopen som vigsler den. Det er et tegn på enhet i presteskapet, enhet mellom biskop og prester. Vi ble ikke prester for å virkeliggjøre oss selv, men for å fullføre det oppdrag Herren ga sine apostler. Hver dag ber hele Guds folk for at vi skal få den styrke vi trenger for oppdrag og utsendelse. Det er opp til oss å ta imot. Dere, kjære brødre, er kalt til å sette deres liv inn for de troende, men dere erfarer samtidig de troendes omsorg og takknemlighet i rikt mål.